Det vi skal gjøre i dette masterprogrammet rett og slett å utforske hvordan vi kan få til superrask, kjempebra samhandling mellom Oslo og Trondheim. To studentgrupper, ett masterprogram. Vi merker jo at våre egne studenter begynner å bli veldig, veldig nysgjerrig. Og lurer på det, og flere har allerede sagt at det her synes de er veldig interessant. Kommunikasjon gjennom teknologi er jo det som er fremtiden. Altså det er helt åpenbart. Og vi skal teste ut hvordan vi kan lage fremtidens teknologier. Vi skal tenke rundt det, reflektere rundt det og teste den ut i forskjellige settinger, ikke minst i musikalsk sammenheng. Kjempemye gøy. Eksperimentering, musikk, konserter, kontakt med verden der ute. Alt på en gang.